Sånn, andre time, teoriforelesning, egentlig om protokollen HTTP. Og der er det selvfølgelig masse detaljer som vi kan drukne oss i. Men vi skal ikke ta alle sammen, men vi skal faktisk skjønne HTTP. Så det er alvor. Det her er klassisk stoff som faktisk er nyttig, og det er det som er så deilig. Og så går det an å spørre om det på eksamen også. Det er masse som går an å spørre om på eksamen, men når du på en måte har skjønt det her, så skjønner du veldig mye mer av de feilmeldingene som dukker opp på nett, og kanskje også litt av problemene som er der. Akkurat sånn som det var litt kjekt å vite om de tallene, 777, hvorfor det er 777, selv om det er utrolig nørdete, sånn er det kjekt å vite om HTTP også. Bare litt mer nyttig enn 777. Teorien her er veldig enkel. Det er to typer forespørsler. Altså det er en forespørsel du sender, og så er det svar på forespørselen. Det vi skal se på, det er rett og slett hvordan ser de her ut. Altså hvordan ser en request ut, og hvordan ser responsen ut. Og HTTP, det er en såkalt klient-tjener-protokoll. Og det er veldig viktig å ha sånne ting klart for seg. De fleste protokollene vi skal jobbe med er klient-tjener. Det betyr at det er en klient. Og hva er en klient forresten? Kom igjen. Er det noen som vet hva jeg mener med det? Eller har lyst til å gjette på hva jeg mener med en klient? Det sitter... Ja, det er en bruker, og i tilfellet her så er vi opptatt av hvilket utstyr han bruker. Så vi har en klient som ligger på bordet der, det er mobiltelefon, og en mobiltelefon, og en mobiltelefon. Og så har vi 6 laptopper her. Så klienten, det er altså en datamaskin i en eller annen form, som tar kontakt med en server for å få vite et eller annet. Så det er en klient-tjener-protokoll. Klienten spør tjeneren om noe og får et svar. Du har protokoller som går mellom server og server, for eksempel, i stedet for. Men det her er fra en klient til en tjener. Så det man rett og slett må da, for å få ting til å fungere, det er å forklare hvordan protokollen er. Og denne protokollen er jo det som er grunnlaget, stig på, som er grunnlaget for internett. Altså internett, eller man hadde nett tidligere, du har ARPANET og sånne ting, men webben, sånn som vi kjenner den, fra 89, den er basert på HTTP, Hypertext Transport Protocol, som er en enkel protokoll på hvordan du skal spørre serveren og hvordan svaret skal se ut. Og det der kan du, den enkleste måten å lære det på, det skal vi gjøre en liten stund, er å sette oss ned og se på eksempler, men vi skal ta litt sånn teori først. Ja, nå har jeg allerede avslørt hva den HTTP-en står for. URL, hva står det for? Hva tror du L-en står for da? La oss begynne med den. Ja, den U-en tok du, ja, det er nesten universal, uniform. Ja, close enough, jeg er veldig fornøyd, ja. Ok, en bokstav, R. Hva er R? Eller hvis noen har lyst til å gjette på L, så er jeg glad for det også. Language? Ja, det er en bra gjetning. Det er ikke det. Men ok, hva er en URL? Dere vet hva en URL er, for det er... Link. Ja, ikke sant? En webadresse, nettadresse, link, whatever. Men det er det det er. Det er en adresse til en nettside. Og en nettside kaller vi på fint for en resource. Så der kom R-en. Og L-en er fordi at det er en locator. Så en uniform resource locator. Som har et spesifikt mønster. Nåtidags, det er litt sånn trist at jeg sier det her, men nåtidags så skal man egentlig snakke om URI. Så i stedet for locator så er det identificator. Men URL er såpass innarbeidet at dere vil se det nesten overalt. Men URL og URI, det er altså det samme. Den er bygd opp den på en spesiell måte, og nå skal vi se om vi orker å bruke skjermen.
Nei, skal vi se. Fantastisk. Til ære for dere som ser opptak. Dere må bare... Så det her er starten av en URL, ikke sant? Vi skal se litt grann på... Altså, dere bruker jo det her hele tiden, men dere tenker kanskje ikke så mye over hva det er. PHP for eksempel. ID er lik 120. Dagbladet bruker jo ikke det her lenger da, forresten. De bruker ikke sånne stygge URL-er. Men... greit nok. Også en hash. Topp. Greit. Dette er en klassisk URL. Den kan vi da dele opp. Så den første biten foran kolonene, det er protokollen som er i bruk. Hvilken transportprotokoll skal vi bruke på internett? Og nå til dags så er det nesten utelukkende HTTP. Før så kunne du se litt andre protokoller for FTP og sånne ting. Yes? Har ikke HTTP for det meste utestattet med HTTPS? Nei, det var de store tjenestene som er viktige for oss. Nettbanker, Facebook, Google og så videre har det. Men går du på den jevne nettside, blogg, nettavis og så videre, så bruker de ikke HTTPS enda fordi at det er dyrere, rett og slett. Så den S-en der, det betyr at det er en kryptert HTTP-forbindelse. Det står for secure, men ellers close enough. Men det viktige er rett og slett at det foran kolonene forteller protokollen du kommuniserer over. Og nettleseren din, den kan prate andre protokoller. For eksempel så kan nettleseren din prate FTP. Da vil det stått FTP foran der. Og så kommer det 2 skråstreker, og så kommer det et domenenavn. I dette tilfellet her så er domenenavnet db.no. Det er serveren som du skal kontakte. Og for å vite hvordan du skal kontakte den, så må du få tak i IP-adressen. Da må du begynne å bruke DNS og så videre, og det er tema litt senere i kurset. Men det er også en måte å gå fra det domenenavnet til en IP-adresse. Og IP-adressen det er, ja, okay. Vi kan kalle det telefonnummeret til serveren. Det er den måten du kan kontakte med. Du kan ikke kontakte en server med domenenavn. Det funker innmari dårlig. Du må alltid få tak i IP-adressen. Akkurat sånn som du kan ikke ringe til noen på navn. Det må være noe mellom der som oversetter. Om det som oversetter er gule sider, eller om det er Facebook, det er ikke så nøye. Men det må være noen som oversetter. Så kommer den første skråstreken etter domenenavnet, og der kan det være mye. Akkurat i tilfellet her så har jeg bare en fil som heter article.php. Men du... Hvis dere ser på URL-er på nettet, så ser dere at det kan være en lang filstruktur. Sport, fotball, tippeligaen, og så kanskje artikkel PHP, og så videre. Men det er rett og slett da, i hvert fall i gamle dager, så er det mappestrukturen på serveren. Så når jeg ber om artikkel PHP, så er det en fil som finnes på serveren. Det dere skal lære er at det går an å... Altså man eksponerer ikke hele filsystemet sitt i URL-en. Man har aliaser og så videre, sånn som man skjuler det. Men den enkle forklaringen er at det som kommer etter domenenavnet er filstruktur på server. Det neste som er der eller ikke er der, det er en spørrestreng. Og det er det som kommer etter spørsmålstegnet. Det er spørrestrengen, eller rett og slett query string på engelsk. Og da er det ikke så veldig vanskelig. Det er en key, i det tilfellet er ID, som er lik en verdi. Og i det tilfellet var det 123. Hvis du har flere sånne nøkkelverdipar, hva er det som er imellom de? Er det noen av dere som har følt nøye nok med at dere har sett hva som er imellom? Det er ingen av dere som driver og studerer. Jeg har mye moro og surfer rundt på nett og ser på URL-er, glemmer hva som er på nettsiden og ser bare opp. Nei. Det er og imellom. Og-tegnet. Ampersand, som det heter på engelsk. Er det imellom hvert sånn nøkkelverdipar? Så hvis du skulle hatt enda mer her, så ville det altså etter 123, så ville det stått og-tegnet og en ny nøkkel og verdi. Og det kan være ganske mange sånne. Typisk så kan det være opp til et par tusen tegn på hele URL-en. Det betyr at hvis den første biten ikke er så fryktelig lang, så kan du ha veldig mye informasjon i spørrestrengen. Men det blir slutt. Det går tomt til slutt. Dette er en viktig ting å vite, at i spørrestrengen er begrenset. Du kan ikke overføre megabyte med data via spørrestrengen. Det gjør vi på en annen måte. Den siste biten i URL-en,
er det som kalles fragment identifier, eller vi kaller det bare en hash, og det peker til en lokasjon i dokumentet. Og det er jo egentlig litt kult da. Så du har en URL som henter opp et dokument og spørrestreng og tjohei, og så til slutt så kan du fortelle hvor i dokumentet skal jeg gå. Og det som kommer etter den hashen, eller firkanttegn, eller skigartegn, ja, det er altså det samme som en ID i HTML-fila di. Og en ID, ja, det er ikke noen HTML-kurs, det får dere til våren hvis dere vil, men en ID er rett og slett et attributt for et element i dokumentet ditt, og den er alltid unik, så når det sier topp der, så vil nettleseren din søke gjennom dokumentet og gå til ditt. Det er ofte sånn som, hvis dere følger litt med når dere er i en sånn table of contents for et langt dokument, klikker dere på et punkt der, så vil dere se at URL-en endrer seg litt, og det kommer en sånn på. Nå skal jeg ta en bitte liten digresjon her, at moderne nettløsninger, de er drevet av JavaScript, lokalt på din maskin. Det kaller man gjerne Ajax eller andre ting, det er ikke så nøye hvilke ord du bruker på det. Men det kjører på din side, og du merker at når du navigerer på den siden, det som endrer seg er det som er bak fragment identifier. Det er en, man kan kalle det et misbruk av den, men det er en annen måte å navigere på. Så du kommer rett og slett inn på en side, og du er på den samme siden hele tiden, og det eneste som endrer seg er det som er bak firkanttasten. Følg med litt, selv når du er inne på tunge sider, men som allikevel går raskt, så er det sånne triks de bruker. Fordi at det er bare, det er den samme siden som er der hele tiden, mens de endrer dynamisk element. Du trenger ikke se den endringen bak den fragment identifieren, men grunnen til at de gjør det, er fordi at da kan du faktisk navigere rundt på siden. Hvis du ikke gjør det, så klarer du ikke det. Ja. Så sånn dynamisk bygging av sider, det gjør alle nå, og det beste eksempelet er selvfølgelig Facebook. Den eneste grunnen til at det i det hele tatt funker, er at de viser deg siden en gang. Og alt annet som skjer, det er styrt av JavaScript som går på din maskin. Så kjenner de en bitteliten spørring til Facebook, og så spør de, har det kommet noe nytt eller? Har det kommet noe nytt? Og hver gang så kan Facebook sin server bare si nei. Det koster ingenting, eller hvis det har kommet noe nytt, så kommer det. Hvis du skulle ha lastet hele siden på nytt hver eneste gang, så ville det ikke funke. Det var også en digresjon. Men det er uansett en URL. Sånn ser den ut. Det er ikke sikkert jeg gidder å spørre om det på eksamen, men alle IT-studenter må skjønne det der. Og det er artig. Og det her domenenavnet skal vi komme tilbake til, for det er jo veldig sentralt i det kurset her. Der var vi. Ja, så forespørsel og request, det har vi avslørt, at de hører ihop, og svar og respons. Det er rett og slett bare engelsk oversettet. Men sånn i teknologien, så vi kan godt si request og respons, for det hjelper oss litt når vi skal google og sånn, så vi trenger ikke si det på norsk. I utgangspunktet så er jo HTTP en tekstprotokoll, men for å klare å overføre andre ting, så kom man på en fin standard som heter MIME, multimedia extension eller noe sånt. Dere kan google, så rett dem opp. Poenget er at den MIME-protokollen der, den er så fin, for den kan brukes til web, den kan brukes til e-post, den kan brukes til alt mulig annet. For alle protokollene vi har er tekstbasert. Og dere vet jo at bilder er binære. Så tar man et bilde og skal sende, så må man konvertere det til tekst. Da bruker man som regel base 64-koding for å få det over. Det er ikke så nøye. Det vi skal fokusere på er det første punktet her i dag, HTTP. Og den, der hadde jeg flaks, ja, fra 1999, første protokollen. Det er ikke så vanskelig for at det var et lite jubileum da, vet du, når det var gått 20 år. Det skal vel, nei, versjon 1.1, ja. Det er versjon 1.0 fra 89. Ja, sånn er det. Den kan man sette seg ned og lese. Beklager. Man begynner jo selvfølgelig med 1.0, og ikke 1.1. Jeg synes det gikk ikke opp med 20-årsjubileum fra 1999, det ble i fremtiden. Det går an å lese det her, og de her har navn,
de protokoll, de her, det her en standard. Så da kan vi jo ta den her leiken igjen da, hva står RFC for? Hvis det noen som klarer den, så skal jeg spandere en Stratos. Det var veldig forsiktig da. En øl da, men jeg går ikke ut med dere på byen, men dere kan få en øl av meg. R-en står for request, F-en står for for, og C står for comments. Request for comments. De spør altså etter kommentarer, men det er allikevel en standard. Og det der er historiske grunner til at man har det sånn. For det er forskjellige utkast, men når det til slutt ikke er noen flere spørsmål eller kommentarer da, altså når alle sammen er enige, og det er slutt på kommentarene, da har man fått standarden sin. Det er en måte å tolke det på da. Men i hvert fall det det står for. Og de her er jo gratis standarder som er lagd av World Wide Web Consortium. En del standarder må man faktisk betale for å få lov til å lese. Det er jo latterlig. Du skal lage programvare, du skal følge en standard, og så må du betale 50 000 for å få lese standarden. Hva slags? Ja. Mm. Men de her er åpne, så vi kan åpne den bare kort. Bla, bla, bla. Og så står det her at den her ble, oi, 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 den ble byttet opp i 2014, det må være litt sent på året, ble delt opp i flere dokumenter. Så kan vi gå og klikke og lese videre der. Men innholdet er nå det samme. Så kan man bla nedover her og lese til øyet blir stort og vått. Det som er da, skal vi se her for eksempel, så har du jo noen koder som er litt artig å lese om. Masse forskjellige koder, vi kommer tilbake til de. Litt beskrivelse av metoder. Ja, skal vi ta kanskje her for moro skyld? Nå er det begynner å bli vanskelig da. Ikke sant? For nå kommer definisjonene. Poenget er at hvis man bare blir litt vant til det, så klarer man å lese det. Så en melding i HTTP, det er enten en request eller en response. Og så kan du scrolle nedover. En generisk melding, den består alltid av en startlinje, og så meldingshoder, og den der CRLF, det er bare et linjeskift. Men det er et linjeskift som virker på alle operativsystem. Den er dobbelt. Så kommer det masse meldingshoder. Og så den der hvor det står CRLF uten noe foran. Det betyr at det er en tom linje. Og så kommer det en kropp. Sånn er alle meldinger bygd opp. Det er ikke vanskelig. Det er en linje først, som er startlinja di. Masse linjer som er headere. Tenk på det som metainformasjon. Blank linje, og så selve kroppen, det som er på en måte det viktige. Så i kroppen, der kommer nettsida, der kommer HTML-koden. Det er så banalt. Når du får et svar tilbake, så er HTML-koden i kroppen der. Det er helt latterlig enkelt. Den startlinja, det er da selvfølgelig enten en request eller en statuslinje. Og så kan man da gå tilbake her og begynne å se etter. Ja, hva er du ute etter? Vil du lese mer om request? Mer om respons? I don't know. Kanskje respons? Statuslinje. Jo, hvordan ser statuslinja ut? Jo, den er ikke stille den. Først så kommer det versjonen, som rett og slett er et nummer. Og i det tilfellet her så er det HTTP 1.1 vi ser på. Så da står det bare HTTP 1.1. SP betyr bare space, altså det er et mellomrom. Statuskode. Rett og slett serveren som forteller om det her gikk bra eller dårlig. Kommer tilbake til det. Dere har sett det mange ganger. 404 betyr? Yes, not found. Ikke funnet. Det er klart at moderne nettsider er litt snillere med dere. Hva er det vi ser på Twitter når vi får det der? Det er ikke den whalen, en sånn... Så de her 404-siden eller not found, de kan være veldig forskjellige, men poenget er at det finnes en kode som beskriver det. Og så kommer det et mellomrom, og så for de da, av oss som ikke kan de her kodene i hodet, så kommer det alltid en setning som beskriver grunnen. Begge deler skal være med. Så det er litt sånn, ok, det kommer en feilkode, litt sånn for datamaskiner, så kommer en beskrivelse, men den er standardisert, alltid den samme. Og det her, det er ikke kjempevanskelig å lese, men vi skal prøve å holde oss på et litt
litt grann overordnet nivå. Dere skal ikke lese den standarden her. Hvis det var noen som ble bekymret nå, så skal dere få helt åpenbart få slippe det. Men alt sammen står der da, som du er ute etter. Ja. Det som er viktig å kunne, det er hvilke metoder som er i bruk. Altså, når du sender... Ja, det der så vi nettopp. Ja, greit. Ja, så det der så vi nettopp på tilfeldigvis, når jeg bladde gjennom standarden. Det var bare et lite utdrag. Og så kan vi se på noen, vi skal hoppe ganske kjapt over de, men noen eksempler på headere. Noen av de er jo veldig lette. Date. Ja, det er bare datoen for forespørselen eller svaret. Du kan ha litt informasjon om har den gått via en annen server. Du kan fortelle hvilken koding den er. Rett for å si fra, er det her UTF-8? Eller er det latin 1? Det er jo viktig, hvis ikke så blir det vist feil. Cache control er viktig. Det forteller rett og slett hvordan skal det her mellomlagres. Må nettleseren spørre på nytt hele tiden? Eller kan jeg faktisk velge å vise den lokale kopien jeg har? Det er veldig mange som ikke tenker på hvordan en nettleser faktisk fungerer, men nettleseren laster ned siden fra serveren og lagrer den egentlig lokalt, og så blir den parset og vist. Og hver gang da du ber om å få se den siden på nytt, så må nettleseren bestemme seg, skal jeg vise min lokale kopi som det tar et millisekund å vise, eller skal jeg gå og hente en ny en som det tar et sekund å vise? Og det kan man da styre. Man kan fortelle klienten hvordan den skal oppføre seg. Bla, bla, bla. Det finnes masse sånne. Og så går det an å hive på litt ekstra header også, som ikke er i standarden. Er ikke det fint? Hvis du hiver en X foran, og et bindestrekk, så kan du finne opp dine egne. Så du kan lage din egen server, som har ekstra headere med X foran. Og det her er ikke tull, for det er for eksempel en som heter Varnish, som er en server som man bruker til å cache med. Og den har sine egne headere, som er viktig for å kontrollere hvordan den oppfører seg. Og da følger man standarden, man bare har en stor X foran og bindestrek, og så kan man dikte opp alt man trenger. Men det jeg egentlig ville vise dere var den her da. For det første som skjer, det er at klienten sender en request. Og det består selvfølgelig da av en request-linje, enten av generelle headere, request-headere og entity-headere som jeg ikke husker hva er. Det er jo litt pinlig, men så nøye er det ikke. Så linjeskift, blank linje, og så message body. Det var litt rart. Altså når vi kommer i nettleseren, så skriver vi en URL, eller vi trykker på en lenke, og så er det jo den som sendes. Men den er jo der. Der er jo request-URI-en. Hvorfor har vi en kropp? Trenger vi en kropp når vi henter, når vi driver og navigerer i nettleseren? Gi meg et eksempel på at vi trenger en kropp. Prøv å tenke på hva dere gjør på nett. Gjør andre ting enn å klikke på lenker. Jo, det er fint hvis dere leser det, men la oss tenke på Facebook da. Taster inn informasjon. Du taster inn informasjon, og så trykker du søk, eller submit, ja, det kan være. Det eksempelet jeg lette etter var kanskje det beste, er et bilde. Du laster opp et bilde, og det er jo en helt vanlig HTTP-forespørsel. Men dere er vel enige at det bildet, det ser du ikke i URL-en. Et binært bilde på 8 megabyte tatt med mobilen i URL-en. Nei, det hadde blitt stygglangt. Det ligger der. Så alle data som vi oppgir sendes som en spesiell type request, kommer tilbake til det, og dyttes inn i kroppen. Så derfor har vi en kropp. Men i de tilfellene hvor du bare navigerer rundt på nettet, klikker på en lenke, la oss si på Dagbladet, og leser en ny artikkel, klikker på neste lenke, så er kroppen tom. Ikke sant? Men den er der for å kunne gi oss mulighet til å sende mer informasjon. Det eksempelet med å søke, der kan det være laget på to måter, og som regel så er det ikke sendt via kroppen.
Så den første linjen er den som er viktig. Den forteller metode, og metode er en av de tingene vi må vite. Og så sier den rett og slett URI-en. Ferdig med det. Og så har du et mellomrom, og så sier du hvilken versjon du prater. Når du snakker med serveren, så må du si fra hvilken versjon du prater, sånn som vi der prater samme språk. Det er litt sånn at vi burde egentlig prøve å prate amerikansk-engelsk til en amerikaner og engelsk-engelsk, eller British-English til en engelskmann. Men så gode er vi ikke i engelsk, men i utgangspunktet så burde vi gjort det. Det er samme greie her. Så det vi skal kose oss litt, bitte litt med, det er å se på denne request line. Men vi kan jo bare vise responsen først. Så her er metodene forresten. Det er godt skjult for dere. Vi tenker dere aldri på. Men de her må vi kunne. Så get, det er når vi bare henter hele nettsida uten noe spesielt. Det er et vanlig klikk på en linke. Det er en get-forespørsel. En head, det gjøres aldri av dere. Men det gjør nettleseren. Og det den gjør, det er at den henter bare headerne. Tenk at du skal laste ned et digert bilde. I stedet for å laste ned bildet, så kjører du først en head request og sjekker om bildet er oppdatert siden sist. Hvis det ikke er det, så er det jo ingen vits å laste ned på nytt. Da sparer du masse datatrafikk. Men det der gjør nettleseren på en måte i det skjulte for oss. Men get requesten er litt mer sånn at det er vi som gjør det. Det føles i hvert fall sånn at når vi klikker på en lenke, så sender vi en get request. Men det er jo fortsatt nettleseren som velger om hva den vil gjøre. Den andre requesten som gir oss meldingkropp, det er post. Så når vi laster opp et bilde, når vi fyller inn et spørreskjema, når vi chatter, whatever, så er det en post request. Og det som skjer da, det er at dataene vi sender, det havner ned i kroppen. For å hoppe tilbake hit. Bruker du en post request, så havner det der nede. Rett og slett. Så har vi 3-4 andre som vi veldig, veldig sjeldent bruker. Det er de tre første der som dere må kunne. Må skjønne. De andre her, de er ikke i bruk lenger. Put og delete, de skjønner dere. Put er rett og slett en måte å lage en nettside på. Altså du laster opp en side, du plasserer den en plass. Delete er for å slette en side. Og de der to tingene er så usikkert at det er man helt sluttet å bruke. Og bruk tillate options som gir deg mulighet til å se hvordan serveren er konfigurert. Det er heller ikke så lurt, og det er heller ikke sporing av den. Og å ha en eksplisitt connect er heller ikke så nyttig. For det skjer av seg selv. Så de der tre, get og head og post, må vi skjønne. Skjønne forskjellen mellom de. Så get, det er en forespørsel uten payload. Altså den har ingen kropp. Og en annen viktig ting med en get-forespørsel, nå skal dere lære noe som mange ikke vet, det er at en get-forespørsel skal ikke endre tilstand på noe som helst. Gjør du et søk, så skal ikke det være sånn at det endrer Dagbladet sin hjemmeside. Eller gjør du et søk på Facebook, så får du opp søkeresultatene som viser hva som allerede finnes der, men det er ikke sånn at du plutselig har laget en ny side. Du får opp informasjon som allerede finnes. Bruker du en post request, da er du i stand til å endre noe. Da er du lov til å produsere en ny kommentar, laste opp et bilde, og så videre. Og det her er definert av standarden at get skal ikke endre ting. Og nå kommer det noe som veldig ofte gjøres feil. Når sånne som både dere og meg lager vår første nettløsning, så skal vi lage en slettefunksjon. Det må vi jo ha. Og så lager vi det som en lenke som du kan klikke på. Rett og slett klikk på lenka, og så blir det slettet. Det bryter med prinsippet om at get ikke skal endre noe. Og for å illustrere hvor farlig det der er, så skal dere prøve å tenke dere at Google er på besøk. Dere vet hvordan Google fungerer? Jo, den går gjennom alle lenkene på nettsiden din, og prøver de.
som en GET-forespørsel. Hvis du nå har vært så slurvet at du har glemt å ha passordbeskyttelse og sånne ting, la oss bare si at du har lagd det veldig utrygt, og så får Google tak i denne slettelenka di, når den driver og leter gjennom nettsiden, så vil bare det at Google indekserer nettsiden di, slette alt sammen. For det er bare å be om å få se siden, altså sende forespørselen som en GET-forespørsel, så blir det slettet. Og det er utrolig mange som har gjort det her. Så bare husk på det da. GET skal aldri få lov til å slette eller opprette noe. Punktum. Never ever. Skal dere endre, opprette, slette, så bruker dere POST. Og av og til når dere lager en nettløsning, så blir det litt tungvint. Men sånn er reglene. Never ever. Det finnes masse artige eksempler, spesielt med Google, da, som har rast gjennom et nettsted og enten har slettet eller oppdatert innhold bare fordi at den har funnet de lenkene som ligger der. En respons, den ser helt lik ut. Den har statuslinje, også alle de forskjellige headerne, men den har i stedet for request-headere, så har den response-headere. Og så kommer det en blank linje, og så meldingskropp. Meldingskroppen på en respons, den er alltid til stede, bortsett fra når du ber om head. Når du tar en head request, da får du jo bare headerne, og kroppen er tom. Det er jo hele poenget, at du skal spare båndbredde. Så sender du en helt vanlig get request til Dagblad, eller hva du går, ber om, så kommer det masse headere, og her nede så kommer HTML-koden, som beskriver nettsida, rett og slett. Enkelt og greit. Ikke noe mer. Statuslinja, nok en gang. Hvilken versjon var det vi pratet, sånn som du vet det. På mellomrom, statuskoden og den forklaringen av hva statuskoden betyr. Statuskoder, det har dere vært innom. Alle sammen her var enige om 404, not found. 403. Ja, det er forbiden, ja. Veldig bra. 401. Det begynner å være, ikke sant? Den er ikke så ofte dere ser. For den er litt skjult. Det betyr not authorized, altså du ikke er logget inn. Og sånn kan vi nå holde på. 300-kodene, er det noen som har vært borte i de? Det står nå her hva de er generelt. Nei, for det ser dere ikke. De er godt skjult. Nettleseren ser de. Så når nettleseren får en sånn 300-kode, så får den samtidig en ny URL, og så sender den deg videre dit, uten at du merker det. Ok da, hvis du er en sånn der fyr som følger med på adressefeltet, meg altså, så ser du at plutselig blir sendt til en ny server, ja, gitt. Eller du prøver en URL, og så havner du på en ny URL på samme side. Brukes masse. De kodene vi liker best er selvfølgelig suksess. Der er det forskjellige varianter av de, men egentlig så er det bare en vi bruker 200. Nei, rett og slett, suksess. Vellykka. Happy. 500 ser vi av og til. Legg merke til forskjellen mellom 400 og 500. Så 400-kodene, det er når vi brukerne, som du sa, eller klientene, har gjort en feil. Vi har bedt om noe som ikke finnes. Vi har prøvd å se noe vi ikke har tilgang til. Vi har glemt å logge inn. Det er alle 400-kodene. 500-kodene er når serveren sliter. Enten det aller vanligste som dere kommer til å få, det er feilkonfigurasjon. At serveren har internal error. Er det 501? Er ikke så nøye. Men alle de 500-kodene, det er interne feil på serveren. Og de er der egentlig mest for at vi som drifter serveren skal klare å finne ut hva som foregår. For vanlige brukere og klienter så har det ingenting å si. Og så har vi informative meldinger. Hvis du er veldig glad i det her så kan du gå inn i spesifikasjonen og se nedover på alle de forskjellige. Så her har vi informasjon, continue, bla bla, 200 OK, 201, 202, 203, 204 vet jeg brukes en del faktisk. Hvis du har lyst til å svare at alt er OK, men du ikke skal sende noe, at det finnes ingenting her, men takk for at du spurte hvordan det står til med meg, så kan du svare med 204. Og det er et triks som de bruker for å lage raske nettløsninger. Bla, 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 og så kommer vi ned til 300-kodene. Tjohei. Yes.
Så på hvilket nivå skal vi være her da? Skal vi pugge alle kodene? Nei, vi skal ikke pugge alle kodene, men vi skal være sånn at vi vet om det viktigste. Ikke sant? Vi vet i hvert fall den kategoriseringen der, og vi husker 404, og kanskje 403, og det er ikke så dumt å sjekke ut de her videresendingskodene, men det er kanskje nok å vite at de videresender. Ok, nå har vi 5 minutter på en liten demo. Det her blir veldig mye prat, prat, prat. Det er 2 måter å gjøre det på. Det ene er å prate telnett på protokollnivå. Det er litt brå start. Vi venter i hvert fall en forelesning til før vi tar det. Men vi kan bruke nettleseren, for den prater jo HTTP hele tiden. Alle moderne nettlesere de har sånn developer console. Ofte så er det på F12. La oss bare ta Chrome som et eksempel. Trykker du F12 så dukker det opp ting og tang her nede. Og så kan du klikke på Network, og da dukker det opp ting her nede. Og så kan du gå på www.himolde.no. Og så laster den alt sammen, og så har du masse informasjon her nede om hva som har foregått. Og ja, du kan leke det, men jeg pleier ikke å bruke Chrome til akkurat det der. Jeg liker å holde på i Firefox, og der er det et verktøy som heter der og der. Det er rart av og til. Sånn, ja. Firebug. Det er en utvidelse til Firefox som er fantastisk. Så hvis dere er opptatt av webutvikling og sånne ting, så er den der enda bedre enn de vanlige development-konsoler som finnes. Men, ja. Sånn, der. Sånn ser Firebug ut. Det vanlige utviklerkonsolet som kommer med Firefox ser ganske likt ut, altså, så det er ikke noen fare. Her kan man, for de som er opptatt av webutvikling, så ser man at for eksempel hvis man er på HTML, og så velger man den der for å plukke ut ting, så kan man plukke ut den og faktisk få se akkurat hvordan ting er kodet. Men det vi skulle se på, det var den nettfanen der. Ja, vi kan egentlig bare laste siden som vi er på nytt nå. Så ser du at den presentasjonen her er hakket. Ja, du kan få Chrome til å vise det på samme måte. Altså. Jeg må bare innrømme at jeg ikke husker i farta. Nå viser den absolutt alt som er lastet på den siden her. Så dere ser at den laster inn litt bilder og stilark og litt sånn. Men for å gjøre det litt oversiktlig så kan vi velge HTML. Og da får vi egentlig bare opp akkurat den siden som du ba om. Og Firebug, den gir oss en liten oversikt med statuskoden. Og så ser vi metoden, den brukte get, ja. Men hvis vi har lyst til å liksom gå inn i det her ordentlig, så kan vi klikke på plussen. Og da ser vi at da kommer det headere først. Response headers og request headers. Og det er jo requesten som er sendt først. Og der nedover her så er det lista alle headerne. Det som mangler her er URL-en, men det er jo nettopp den som står her oppe, i den get-requesten der oppe, så det er den som er i request-linja, og så er det alle headerne du sender med. Og den headeren som er rarest her, eller viktigst, det er host. Det er ikke alltid. Jo, nettleseren sender den alltid. Altså når du skriver den her requesten din, så deles URL-en opp i 2 biter. Det ene er host-biten, som sendes som en header, og så er det resten er stien. Du ser her oppe på get at den viser bare stien. Og det er litt viktig å huske, den deles opp i 2. For når du sender request-forespørselen til en server, så er den bare ute etter hvor på serveren skal jeg hente det her. For du snakker allerede med riktig server. Så hvorfor har vi den host-greia i tillegg da? Ikke sant? Du skriver inn en adresse i nettleseren. Nettleseren viser det her ved at den sender en forespørsel til en server.
Og den forteller hva du skal ha på serveren. Men hvorfor må vi allikevel ha med host? Skal vi se. Digg tror jeg er installert. Dagblad sin server. Vi kan gjøre sånn da. Short bak. Vi kan til og med gjøre sånn. Dagblad sin server har den IP-adressa der. Hvis vi skriver den IP-adressa i nettleseren, hva skjer da? Hvem tror at vi får opp Dagblad sin side? Opp med en arm. Ja, det er noen som tør å tro det. Veldig bra. Ja. Hva tror dere andre da kommer opp? Dere som er så feige at dere ikke tror at Dagblad kommer opp. La oss prøve da. Jeg er ganske sikker på at Dagblad ikke kommer opp. Den var faktisk så snill at den sa fra at her var det ingenting. Men det er litt artig, for hvis du skriver inn db.no, så får du ikke den meldingen der. Det er garantert. La oss ta et litt mer nærliggende eksempel. moldestudent.no, en nettside som ikke er oppdatert på 100 år, tror jeg. Står til, men vi er bare straks tilbake. Bare prøv å finne IP-adressa til den. Hvis ikke de har flyttet den, da. Det skal vi se om vi får til short. Ja, de har flyttet den. Skal vi ta en annen favoritt, da. Himolex. Der er vi jo glad i å være. Den fant vi i alle fall. Digg. Jeg har et poeng, bare hold ut. Snart ferdig. Ok, så det er IP-adressen der. Hva får vi opp når vi bruker den da? Får vi opp not found? Får vi opp himolex? Får vi opp noe helt annet? La oss prøve. Ha! Ah, artig. evalgstat.no er midlertidig nede. Du fikk opp noe helt annet som jeg hadde glemt at jeg hadde på den serveren der. Hva er poenget? Jo, en server kjører som regel mange domener. Så når du sender en forespørsel til en server, så må du fortelle hvilken host eller hvilket domene skulle jeg egentlig se. Derfor så er det en host for parameteren med, headeren. For hvis ikke, så sender du en forespørsel til serveren uten å fortelle hva du har lyst til. Fra hvem skal jeg vise denne siden? Hvis ikke serveren vet det, så skjer det sånn som det her. At du får opp noe vilkårlig som er konfigurert, eller som Dagbladet fikk not found. Så nesten alle webservere på det store, vide internett, de har ansvaret for mange domener. Så for at det skal fungere, så må host-parameteren være med. Det er grunnen. Enkelt og greit. Har du satt opp serveren din sånn at den har bare ett eneste domene den ansvar for, så trenger du ikke host. Det betyr at når dere har satt opp deres server med Apache, etterpå, litt senere, så kan dere prøve det der og se at det fungerer med og uten host. For til å begynne med så vil dere bare ha ett domene. Ok. Ellers så er det ikke så mye spennende her å se. Du ser at den vanligste headeren for responsen er å si fra hva det her er. Ok, det er en HTML-side sendt i ISO 8851, eller latin 1. Serveren som den var sendt fra, det var Apache 223, som kjører på Red Hat. Og det er POP 516 som er brukt på den serveren her, som er kursinfo. Det er ikke en del servere gir dere mindre informasjon, for det her er jo ganske avslørende. Det forteller jo hvilken POP-versjon det er, så hvis man har lyst til å angripe den på grunn av sikkerhetshull og så videre, så det er ikke så lurt. Men alle sammen forteller i hvert fall content type. Og derfor så har jeg tenkt til å bytte til images. Og så skal jeg scrolle litt oppover. Og så ser vi her nedover at vi har litt forskjellige bilder. Vi kan ta det bildet der. Response headers. Hva er content type? Content type. Hvor har du gjort av det? Det var litt dumt at den ikke var der. Ja, ja. Sånn er det. Det skulle tatt en content type på at det var et image slash png. Som vanligvis er det det. Så jeg vet ikke hvorfor den hang seg opp det. Nå prøver jeg en gang til og bare se om den er snille med meg nå.
Response headers from cache, kanskje. Der lå den, ja. Det var veldig lurt. Så der ligger content type. Image.png. Så sånn funker det. Jeg anbefaler dere i dag, eller før neste forelesning i hvert fall, mens dere holder på med det crash-kurset og trenger en pause, ta opp nettleseren din. Det går til og med bra i Internet Explorer 11. Det er også et bra verktøy. Ta opp utviklerverktøyet. Se på HTTP-forespørslene. Se at du skjønner det. Like litt. Så skal jeg vise hardcore telnet i neste uke i stedet for. Sånn. Takk for oppmøtet og beklager at jeg gikk over tiden.